Fredrik hadde en flaske alkohol. Det var lørdagskveld og de spilte Monopol. Men for Kim hadde hele spillet gått i dassen. Han tok seg en slurk mens det kjøpte rådhusplassen. Kim var tom for Monopolpenger, han følte seg ikke vel. Og Fredrik var rask med å skaffe hotell. Kim sa til Fredrik, jeg tar en tur på do.